heter Idun. Vi hadde ingen dyr, fordi pappa var allergisk, og det er fortsatt litt solgt i vår. Men ellers så var det veldig bra. Grunnen til at jeg ville bli skuespiller var fordi jeg synes det er veldig gøy å stå på scenen. Og jeg har på en måte alltid vært litt sånn, hva skal man si, skuespilleraktig, er det lov å si. Det jeg gleder meg mest til i revyperioden er å være sammen med alle andre. Alle menneskene som jobber med dette, og ikke minst skuespillere og hele alle aktørene da. Og spille på scenen og få folk til å le og danse. Det jeg ser etter i en person er forståelsesfull, tålmodig og skjønner andres behov, har toleranse da, er morsom selvfølgelig, utadvendt, at han er litt selvstendig, og selvfølgelig at han er snill og grei. Det er veldig viktig.